filmer. Já, á, skils. Skils. Á. Skils, skils, á. Næ, von. Þörn. Yes, get wrecked. Og rekta! Lionel Messi. Hallo, folkens. Der han. Ja, en mot en. Face. What's up, guys? Wow! Og her har vi Sidre. Åh, oh, jeg gikk inn i mål! Og jeg er Jonas. Se på reprisen. Åh, oh, måtte se på reprisen. Skille, keeper, skille, keeper. Noobs. Du kaller ikke meg en noob, ass. Hva gjør du da? Du kan se etterpå når det min tur, du. Du er så piece of shit. Det er 5 minutter hver. Straffe. Pass off, nerds. Sorry også, men det er veldig sånn dårlig kvalitet. Det blir bedre når jeg ser, altså. Hva er det som er ikke klar på kvaliteten? Truls, sige. Yeah, like. Yeah, like. Akkurat nå så prøver jeg mest på skills. Bare skiller rundt. Bare, look now. Look at this skills. Mm-hmm. Standing here. Oh, get wrecked. Det blir forbispillere. Oh, forbispillere, forbispillere. Oh. Ah, stop first. Minutter. Oh, look at the scale, look at the scale. Oh, Lionel Messi. Seriøst. Get direkt, keeper. Løp på ball, løper. Passer meg litt fram. Passer meg litt fram. Nei. Ah. Lionel Messi kjenner jo ikke. Bye bye. Sí, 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 va.